nå har vi faktisk muligheten til å få en turist herifra også. Dette er jo ikke en turistbuss, det er en Raybuss. Hva er dere her for noe? Hva er dere her for noe? Hallo folkens, riktig god dag og hjertelig velkommen til en ny episode av Stormen, Bil og Bensin. Vi eier selvfølgelig den bensinstasjonen som ligger rett att med Area 51. Og det er seriøst sekunde nå før vi kommer til å få en alien invasion direkte fra Area 51. Så for da husk å legge en stor tommel opp på videoen, ta oss og gjør det med en gang, så vet jeg at du er keen på å se enda mer av dere ser om her. Kommenter under i kommentarfeltet at du også ønsker å se mer, og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Det er ganske nice jingle egentlig, ganske nice flow egentlig på alt det. Så vi er tilbake, back in business, vi er i garasjen her, nå skal vi også fikse opp dere her bilen her. Det som jeg har funnet er at jeg har veldig mye profit, jeg har veldig mye fortjeneste av å hente på garasjen her. Så når jeg vet at hvis for eksempel bildekk er veldig, veldig billig, så der altså låner 1000 kroner, kjøper jeg så masse bildekk som er overhovedet klare. For at seriøst, sellprisen på dekk er seriøst helt sinnssykt, skal skje, da må jeg faktisk bytte dekk her også. Og det er seriøst, jeg har tjent så sinnssykt, så latterlig mye penger her nå, og så nå, akkurat nå så er jeg god for 2200, snart 2300 kroner, som egentlig er en ganske sånn grei sum egentlig her nå. Jeg har ikke spillet så fryktelig masse egentlig, men jeg har tjent veldig, veldig mye penger. Og det er rett og slett for at jeg kjøper varer når de er billige, når de ikke er høy, og selger dem for en høy sell price, som er veldig, veldig bra. Så nå har vi tre stykker her nå, som er her på kasse her nå. Det er tre stykker, klokka er seriøst ett på natta. Jeg skjønner ikke hvordan i alle dager kommer dere hit, altså har dere gått dere på det? Altså hvem er det som glemmer en, hvem er det som glemmer papirgreier, hvem er det som glemmer en kueskalle her nå? Jeg skjønner ikke hvordan kommer dere hit egentlig? Altså trenger dere ikke støtter dere? Trenger dere ikke turgave på hvordan dere kommer dere ut fra rykkene igjen? Super! Det er så vanskelig, det er en rett vei liksom, en rett vei! Ja, mashallah! Så som det ikke skjer, så har jeg tatt og refillet alle sammen, jeg har tatt og fylt opp, nei det var ikke meningen da. Det var jo ikke meningen. Nei, ta den der. Vær så god. Ta den der. Jeg vil ikke ha den. Nå har jeg plukket den ut, så jeg kan ikke gjøre noe med den. Har jeg noe mer greier her? Nei, men litt med tobakk. Det har jeg, vet du. Sweet. For det vi skal ta og gjøre akkurat nå, vi har en current task. Vi skal ta og reconstructe bus stations. Nå kommer vi til å få enda mer kunder. Altså, eller kanskje ikke, det er ikke vel sikkert ikke kunder engang heller. Det er sikkert turister som tar ved en hel veien hit. Altså, hvem som er så syk i høvet som ønsker å komme hit midt i ørkenen på en bensinstasjon her? I don't really know, man. I don't really know. Men vi skal i alle fall ta oss gjøre det. Features, other, parking lot. Vi må selvfølgelig... Åh, jeg har fjernet meg. Ok, jeg trodde jeg hadde fjernet meg, men jeg hadde gjort det. Ok. Fredrik er i forveien her. Fredrik er i forveien. Skal vi se. Dassen kan vi ikke ta oss oppgradere. Vi kan ikke ta oss oppgradere enda mer av det, for det har jeg allerede gjort. Men vi kan ta oss og konstrukte en bus stop reconstruction. Og der. Hey, endelig. Nå har vi faktisk muligheten til å få inn turister herifra også. Det er land, så det er vann, så det er lufta med. Ja, det tror jeg kjente blir sykt. Serve all the bus customers that waited for the leave. Aha, ok. I don't know, man. Hva vil jeg si? Du får også en mail her nå. Jeg vet ikke om jeg orker å sjekke mailen egentlig, for det er bare... Det bør være en bekreftelse. Bare sånn, ah, du har kjøpt en bus stop. Gratulerer så masse. Nå kommer det kunder, sånne turister. Beklager, det var ikke meningen. Det var ikke meningen å kaste den her. Det er jo hunder og halvete lang tid, ja. Sånn. Ja ba, du fikk det gratis! Gå og legge da, din potet. Wow! Hva er herre for noen kallas turistbuss dere her? Dette er jo skam! Dette er jo ikke en turistbuss! Dette er jo faktisk en alien invasion nå, dere her. Dette er jo ikke en turistbuss, det er en raybuss. Hva er dere her for noe? Hva er dere her for noe? Du kan jo ikke kalle deg for en turistbuss! Hva i svarteste? Snakk om Alien Invasion da. Turistbuss du. My ass, det her er jo ikke en turistbuss. Jaha. Ja vel. Greit, nå har jeg i hvert fall tre customers her allerede. Nå får jeg bare ta og så servere dem her med eneste gang. Oh my god, freaking damn. Og jeg skal ta og så servere alle de her tullingene her som er kledd ut som aliens. Ok, da får jeg bare ta og være sikker på å rengjøre hele butikken da. Hele kjappa liksom. Her er bensin her også. Her er min Elon Musk her, noen som hjelper å serve meg bensin. Nei, den er grei. Å fy flate, kødde. Og se at jeg har den busstoppen her, så den er sikkert å komme bare uforventet også. Jeg tror jeg aldri har vært... Å fy flate, alle sammen danser og synkronter her, vet du. Jeg er på å bæsje i buksa, folkens. Jeg er på å bæsje i buksa. Dette er jo livsfarlig. Dette er jo syke tilstand, ja. Og han skal ikke ha sånn to varer, eller nei? Han turisten her, han skal jo se ut på helgaen, eller han? Dæven, du er sykast bestemor skogmus.
svarteste skade med så mye varer. Det må booste liksom. Jeg må bare ta min kjære gode kompis. Jeg har 9 stykker som venter her nå. Jeg har 9 stykker som venter. Jeg er syke. Dette er for sykt, altså. Dette er for sykt. Her da, normal kunde. Han skal ha 4 varer. Perfekt. Altså her, folkens. Jeg står der ufoen her fra en politibil, mens han sto på her parkert. Så slutt nå på å kaste ut ting. Jeg ser å stoppe dere her. Kosten er langt oppi der. Sola har aldri skinn. Men det batter meg. Det er heldig at jeg serverer her nå. At jeg ser ut for å betale her. Kaste ting i butikken min mens jeg står og ser på. Din lille, lille drittunge. Så da ble vi endelig ferdig med task completed. Nå skal vi tydeligvis da også svare telefonen fra From the Uncle. Ok, så vi skal tydeligvis svare telefonen, ja. Ja, det vet jeg meg tør. Jeg vet ikke meg tør å ta telefonen. Siste gang jeg tok telefonen fra deg, onkel, så ble jeg banka. Jeg ble mørbanka. Jeg ble basha på. Og så seriøst ønsker jeg å ta telefonen igjen fra, eller? For jeg stoler på deg da. Nei, det er som å leke ulvuller her. Men vet du, jeg skal ta og serve deg Katy Perry her nå, så skal jeg ta og svare deg telefonen. Ettersom du ringer. Det er greit, det. Det er faktisk greit, jeg skal faktisk ta den. Den siste gang. Og hvis ikke du gir meg en megabonus nå, så blir jeg faktisk seriøst oppgitt. Sånn. Tusen hjertelig. Nå har jeg 2 kunder her også, jeg må bare ta og så kjøre på med dem. Og så må jeg ta og så kjøre på med dem her også. Så hva kommer til å bli the current task? Det er det som er spørsmålet. Ja da, jeg skal ta den. Okay. Hey, how's your rush hour? Hope you're getting a trampoline, bla bla bla. Og vi har faktisk muligheten til å... kult! Vi har faktisk muligheten til å kjøpe en trailer. Vi har muligheten til å faktisk ansette en person nå, og det vil jeg egentlig si er veldig, veldig nice. Der da! 250 kroner for en trailer. Da fikk vi traileren. Veldig kult. Det ser ut som det er plass også for mer trailere rundt her hvis jeg ønsker å employ flere. Kan vi kjøpe den til? Nei, jeg må ta oppgraderen da. Så da kan vi ta oss hire, ja. Skal vi se. Da har vi John, som har da... 10.26 i timen her nå på salary. Som egentlig er ganske mye. Hun har 11. Vet du, jeg tar og venter. Jeg venter litt, ja, folkens. Jeg venter litt, ja. Jeg venter for å se på hva som andre muligheter jeg har, ja. Venter litt med å ansette noen folk. Så hvis du kanskje ikke har lagt merke til det, så har jeg også tatt oss og malt bensinstasjonen. Den har jeg prøvd å male liksom i stormen blå, men det som er greia er at det her er på en måte den nærmeste blåfargen som jeg har nå. Nå er liksom en annen farge fra turkis da. Så det som er greia her nå er at vi skal prøve å se om vi har muligheten til å oppgradere vår bensinstasjon. Se om vi har muligheten til å komme en høyere level, så da må vi ta oss og gå her. Complete more objectives to be able to upgrade. Ok, så vi har ikke muligheten ettersom at vi må oppgradere den enda mer. Så, men vi har jo også muligheten til å gå inn på decoration eller features. Da blir det i hvert fall other her nå. Eller blir det kanskje akkurat den her jeg tenker på, for at jeg må på... Skal vi se? Nei, det blir jo på decoration og så på outdoor. For her har vi fortsatt muligheten til noe som... Sånn som det her, som er front of the gas station, så har vi muligheten til å kjøpe en sånn small table og pakka. Jeg føler ikke at det er ikke noe jeg ønsker foran som er bakom her, ved søppelkassa, noen greier som jeg ikke trenger. Her har vi 5-3 for en bil, blue car, stunt movie. Vi har noen props egentlig, som jeg vet ikke på hvorfor egentlig. Greier her nå, men her kjenner vi noen greier, vet du, for her har vi palma. The Palm Grove, Front Yard Palm. Veldig kul, og den koster 50 kroner, og den er made så veldig, veldig dyr også. Sånn, nydelig. Da har vi maksa akkurat det her, så nå har vi masse palma rundt her, noe som er dritstilig. Synes du noe i hvert fall er. Vi har en bank her som vi også kan ta oss og kjøpe, ettersom at det er jo fint med bank. Ringer på noen. Men bak oss her også har vi også muligheten til å kjøpe Back Wreck Palm. Vi har 2 stykker her også. Vi kan kjøpe enda en, noe som gjør at vi får det litt mer stilere. Bruker så mye penger som er mulig her på å kjøpe og gjøre det så fint som er mulig. Sånn. Der ja, masse palmer her, det er fint. Det er veldig, veldig fint. Se her da. Wow, nice! Hæ? Altså, det her blir jo noe. Det her blir jo noe veldig, veldig stilig. Sånn. Da kommer jeg, vet du. Da kommer jeg. Skal jeg ta oss og fikse bilen din. Altså, det er du, kompis. Nei, det er du, frøken. Det er du som gir meg profitsen her. Det er du som gjør at det her driten her, den går rundt. Masse biler, Kara, også, som jeg kan selge til skyhøy pris. Så da har jeg fått tilgang på andre employees, som jeg kan ta også hire. Og Amelia her nå, hun er i level 2, hun er på 10, så jeg vil si at hun er egentlig bedre, siden hun er også på level 2 på alt sammen. Cleaning så er liksom så enda mindre, og det eneste, hun er veldig, veldig dyr i repairing da. Men jeg kan ta også hire Amelia. Sånn, da har jeg tatt også hire hun. Så da kan jeg ta også gå inn her nå på employee. Sånn, og da må jeg...
Show stats, det skal jeg ikke gjøre. Start talking. Task list. Handle the register. Nice. Så da i hvert fall er det hun som tar hånd om alt det greiene her nå. Når det kommer, når det tanker på liksom en kassa. Ja, ikke sant. Da kan ikke jeg få gjøre noe som helst. Så da er objektivet her at hun må jobbe da for 8 timer. Ja, ok. En fin og grei arbeidsdag her. Så vi ser at nå er det 4 stykker som står med kassa. Så vi ser at da kan jeg ta og bruke enda mer tid her nå på for eksempel her. Fylle opp bensin. Og nå skal jo hun dame her selvfølgelig ha bensin. Så da kan jeg ta og bruke den her for å se om jeg klarer å stikke av noe. Hey, og fikk gold home lamp. Ok. Det var, wow. Nice. Hey, enda mer lamper. Jeg digger lamper. Jeg elsker det. Altså, seriøst, lampa er gull verdt. Lampa er gull verdt, kanskje. Der har vi en lampe. Og så var det greit også å kunne få kanskje en på siden, kanskje. Har det gått fint? Sånn, kanskje. Fått litt mer lys. Det er jo selvfølgelig greit. Eller kanskje en... Kanskje i stedet for å ha den lampa her, siden vi har jo en lampe rett over her. Kanskje ha en i hjørnet her. Hvis det ikke blir fornærmet noe, det blir vel fornærmet noe. Æsj, det blir det. Hvor skal vi passe ut den her, da? Her, kanskje? Der er kanskje fint. Eventuelt kan vi jo flytte den her da, og så kan vi flytte lampa hit i stedet for. Det må jo fungere. Ja, det må fungere. Ja, det fungerer ikke da. Og jeg kan sikkert ikke passe den tilbake. Jeg kan ikke passe den tilbake. Kødde med meg. Ja, den sto jo så fint der, vet du. Den sto jo så sinnssykt fint der. Så hvor i alle dager er alle varene her? Hvor i alle dager er absolutt alle varene mine? Altså, Amelie har jo solgt som en kong her. Hun ser det da 76 kroner, også det er 7, fy flate, hun er dyr, ass, Jesus Christ. Ja, men i alle fall, nå er det 15 sekunder igjen til hun har jobbet i 8 timer, og wow, virkelig, hun har stått på, hun har selv faktisk fryktelig masse. Jeg er på 3000 kroner, folkens, noe som er veldig, veldig høyt, noe som er veldig bra. Og hva sa jeg til deg siste gang? Ta på deg t-skjorte, din sluttende rulle drittunge. Ta på deg t-skjorte, og så kaster jeg søppelet på deg. Her har hun, ha deg vekk. Hoppa t-skjorte! Skammelig altså, ja. Arrester den der. Arrester den der, politimann. Politimann, arrester den der. Det er lov til dere her. Ikke gi kjappa meg i alle fall, he. Men, den er grei. Vi skal da også snakke med her. Payment. Du skal også betale 84 kroner. Herregud. Jeg har også muligheten da at du kan kanskje gå på en break. Så det kan du ta og gjøre. Da, ja, stikk av. Ha det bra. Ja, så sprang hun, vet du. Hun sprang. Men en gang fikk du til å gå på en pause til å snakke av. Ja, ja. Nei, men jeg kan relatere den der, ja. Absolutt. Det er en klassiker det der, å bare stikke av med en gang. Så nå ser jeg her at nå har jeg en god del challenges som jeg må ta og gjennomføre før jeg kan oppgradere bensinstasjonen her nå en ny level. Og da må jeg ta og fylle på 45 biler, serve 100 customers, reparere 10 biler og få 40 tips. Så det kommer mest sannsynlig til å ta en tid her, folkens. Det kommer mest sannsynlig til å ta en virkelig god tid også. Men det som jeg savner, jeg skulle gjerne ønske jeg hadde muligheten til å åpne dere her carwashen her nå. Skal vi se, beklager, der kan jeg faktisk ikke ta og fylle bensin til. Skal vi se, der kan jeg selvfølgelig ta og fylle bensin til. Sånn, da har vi gjort det. Ja, let's freaking go, sier jeg bare. There we go. For på andre siden her nå, her er Elon Musk her også. Hallo kompis, du er tilbake. For på andre siden her så har vi jo en carwash som den står med. Jeg vet ikke på hvordan vi får åpne den. Jeg ser liksom ikke noen sånne muligheter for å faktisk få åpne heller. Hvis vi går på PC-en her så har vi liksom, vi har gas station, workshop og warehouse. Vi har liksom ikke noen carwash. Og det er ikke jeg med til å gjøre, for er det en ting som jeg virkelig ønsker, så er det jo selvfølgelig carwash. Har vi noen greier som vi kan ta oss og henge opp inn her som er spennende. Vi har litt paintings, deer, kuskalle. Det er mye rart her, altså. Det er veldig, veldig mye rart her. Men skal vi se, 2 kroner for literen, den er glad. Kjøper i hvert fall litt mer av det. Delivery, car parts, veldig dyrt. Se her da, car rep på 75 kroner. Jeg kjøpte jo den når man er nede på her eller nede på her. Og selvplassen er på 90 kroner også. Sjukt, altså. Det er faktisk veldig, veldig sjukt. Og den her, de kjøpte den nede på 20 her. Her sånn kjøpte den. Bare smelt på med 90 kroner. Det er seriøst. Oh my god, det er mye. Skal vi se på andre produkter. Er det noen andre, ja. Den, jeg forstår vi tenkte lav. Kjøper litt mer av den. Kjøper litt mer av. Oi, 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 den her, nå snakker vi her. Nå snakker vi. Skal masse av den her i hvert fall. Tar den her også. Fett. Og så chips selvfølgelig. Snacks. Jeg vet ikke hvor mye fortjeneste på det er på. Snacks her er 5 kroner. Ikke så veldig mye. 5 kroner. Oi, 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 oi. Ja takk, sier jeg bare. Ja takk. Ja takk. Den her også. Her er min fortjeneste her. Den der kjøper vi i hvert fall, for den har i hvert fall min fortjeneste på. Den er grei. Den er grei. Den begynner å stige. Den er grei. Å nei!
Nei, nå kjenner drittungen hennes. Drittungen hennes er tilbake. Shuffle Knight, den kjøper vi. Jeg vet ikke hva vi kjøper, men vi kjøper i alle fall det vi kan, og så bare order vi det. Drittungen hennes er tilbake. Kom hit da! Hvor er han og en drittunge? Kom hit da! Der er hun! Ha hit da! Dritt dere! Kaster jeg en flaske her på deg! Jeg tisser på flaska! Flytt deg! Stapper en flaske her langt oppi råttet her på deg! Kom hit da! En drittunge! Hvor er han nå? Stikker han nå, eller? Hæ? Stikker han nå? Ja, stikker han til mamma. Han begynner å grine, da. Yes, men som dere ser, folkens, nå er det veldig mange kunder her nå. Det er veldig mye som vi skal ta oss og gjøre, og veldig mye ting som jeg skal ta oss gjennomføre. Det er sånn full pup. Det er full pup her hele tiden. Masse kunder. Når jeg snakker med deg, damen min, og sier... Eller ikke damen min, men jeg snakker med deg, Amelie. Ansatten min. Ikke damen min. Snakker med damen og sier det basically at nå må vi ta oss og ha på jobb, for vi har masse customers her nå. Nå er det slutt på det her breaken din, slutt på repausen din. Så får jeg til å være i kassa her nå. Sånn, fikse litt sånne greier. Vi skal ta oss og fikse i alle fall en builder som vi selvfølgelig ikke har noen scratch-doktor på. Vi skal fikse selvfølgelig vinduet som er dyrt. Det er dyrt for alt sammen. Og dessverre er det eneste jeg kan ta oss og skifte her nå, det er rett og slett dekket. For jeg har ikke, eller så, jeg har råd til det, men jeg vil ikke kjøpe mer scratch-doktor, for at profiten her er typ sånn 5 kroner. Jeg vil ikke kjøpe noe mer mirrors, for profiten er kanskje sånn 5 kroner der også. Så det er som det er så sinnssykt lite. Ok, den nere, ja, der stikker av du. Her, skal vi se, gå inn hit, employee, start talking, taskless, handler gristet, du har fulgt der nå, nydelig. Ja, det er faktisk perfekt, altså, det er faktisk perfekt. Så da, skal vi se, husk den springende her også. Der da. Nå kommer springende, rett foran bilen. Masse varer på VH, masse varer på VH. Folkens, livet smiler, bensinstasjon smiler, stormen, bil og bensin, alt sammen smiler så utrolig, utrolig godt, og det er veldig, veldig godt å se. Jeg gleder meg fryktelig masse til neste episode etter vi kjører på med den her. Så det er bare å glede seg, det kan gå til at det skjer noe enda mer crazy neste gang også, for det her spillet har seriøst veldig, veldig mye å by på. Jeg laster inn en god del varer her nå, så jeg er godt klart til neste episode, jeg er godt klart til å selge masse ting, og gjøre klart til å tjene enda mer peng. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så får du ta og like videoen hvis du allerede ikke har gjort det. Kommenter på hva du synes, kommenter om du ønsker mye, abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det, snakkes vi veldig snart igjen med en ny episode. Alright, ha det godt da, ta vare på deg selv.